God morgen, da var det åpnet. Velkommen til kjøboden. Ha en fin dag. Ja. Ja. Hør! Skal vi ikke spille den? For å være helt ærlig, så tror ikke jeg at vi får øvd så veldig, veldig mye da. For dette er bare tull. Men Pau, hvilken... Ikke har instrumentene på plass, ikke har øvd på feil sang. La meg sitte og grine bort i sofaen. Pau! Jeg orker ikke mye. Vi får ta øving i morgen. Pau! Hvilken sang er det vi skal ha da? Nei, det får du finne ut. Jeg synes vi skal... Jeg kan ta hvilken som helst. Jeg synes vi skal ta den... Jeg trenger ikke å ha noter, for jeg bruker ikke de. Ja. Nei, men da skal jeg spørre andre de. Om hva som vil fenge publikummet best. Kan ikke komme med noe sånn... Jeg kan godt øve inn rimelig kjapt i stjerneskinnet. Ja. Ja, du ser veldig ut som en stjerne som... Ja, eller, glad, eller glade jul. Ja, veldig være... bra innspill. Ja. Ja. Nei, god jul! Nei, hvis vi skal ha glade jul, så vil jeg ha en litt opp tempo. Ja, ja. Nei, det... Hvor skal du? Pøl. Ja. Hvordan synes du det går? Nei, jeg tror det går veldig bra. Og nå begynner folk å komme inn på det de skal gjøre, og ta ansvar. Så skal jeg bare ned og... Leila! Leila, har du sett Leila? Ja, sitte sofaen og griner der. Gå og trøst du eller et eller annet. Leila! Leila! Du som har erfaring, og for en sang skal vi ta? Og for en sang synes du vi skulle ta? Jeg synes, og for en sang skal vi ta, Leila? Det er du som har erfaring. Det er mulig det er enklere hvis jeg spiller på de. Det er mulig det er enklere da, Pøl, men jeg har ikke øvd på det. Det er ganske grei å få ned. Kan du si kort hva du heter og hva du spiller for? Jeg heter Nina, og dette er en synonymafon. Kan vi høre at du spiller litt? Ja, jeg kan ta akkurat hvilken sang du vil. Jeg spiller alt utenom Rihanna.